Hallois, folkens. Nei, nei. Nå er det jo påske, og påske er som alltid filmtid. Og i går så fikk jeg besøk av min gode venn Vegard. Vi skulle se en ganske kul sak som jeg antageligvis ikke har sett siden den kom i 2003. Mulig jeg så den så sent som i 2004. En film med Tommy Lee Jones og Benicio del Toro. Regissert av William Friedkin. The Hunted. En samme regissøren da, som Exorcisten, Live and Let Die LA, French Connection og så videre. Dette er jo en film som for øyeblikket ikke er ute på Blu-ray i USA eller Skandinavia eller England. Den har kommet ut på Blu i Tyskland. Så det er mulig å få sett den med engelsk tale og ganske kult DTS-spor på den. Den går inn i de typiske Tommy Lee Jones-filmene, sånn som Fugitive med Harrison Ford og US Marshals. De kom vel med en 3-4 års mellomrom. Først Fugitive, og så US Marshals, og så The Haunted. The Haunted er jo ganske tydelig inspirert av både Fugitive, US Marshals, men også av en av mine favorittfilmer. First Blood med Stallone. Jeg skal ikke røpe noe særlig av handlingen her for de som ikke har sett den og vil kose seg med den. Personlig liker jeg filmen godt. Det er jo ikke noe, det er jo ikke det beste som William Friedkin har kommet med. Men det er en underholdende, ganske kul action-sak. Har sine høyder og sine nedturer, men definitivt for min del veldig underholdende. Action-scenen og kampscenen i filmen ser jeg på som veldig, veldig realistiske, og de koser jeg meg veldig, veldig med. Den kan være ganske, ganske voldsom. Det er en del heftig, litt graphic violence i filmen. The Haunted, der altså. Lenge siden jeg har kommet med en video på kanalen nå, så jeg tenkte bare jeg ville dele med dere The Haunted. Og for de som liker Fugitive og US Marshals, så vil jeg anbefale å ta en titt på den. Den er noe å kose seg med. Og er da som sagt ute på Blu-ray i Tyskland. Tenkte jeg fremover nå på kanalen skal begynne å prøve å dele litt mer type korte snutter om filmer som jeg ser på, og kanskje det kan være noe som dere har lyst til å se også. Få litt tips, og jeg ser jo mye rart, så da vil jeg bare ønske dere en fortsatt god påske. Kos dere med film. Det skal jeg gjøre. Jeg har en del lina opp av ting jeg ønsker å se i løpet av påsken. Og kanskje jeg får mekka sammen noen flere videoer og slengt ut. Hvem er deres favoritt av Fugitive og US Marshals? Jeg lener meg litt faktisk mot US Marshals. Selv om The Fugitive er utrolig kul. Harrison Ford synes jeg gjør en fantastisk rolle der. Men jeg liker kanskje stemningen og trøkket litt mer i US Marshals. Kommenter gjerne under med hvem som er deres favoritt. Og har du sett The Haunted, så vil jeg gjerne høre om det også. Ok, folkens. Fortsatt god påske. Sign out.